Dere må vite er at Bøler er en bydel med sin egen selvstyrte svarte økonomi. Økonomi som fungerte knirkefritt på siden av hovedstadens offisielle pengemarked, og som ble drevet av en organisasjon som kallte seg Bank of Bøler. Alle er en del av systemet. Systemet, det må holdes i gang. Hvis ikke så blir det krakk. Ingen som vil ha krakk. Se på Kyper også. Penger inn. Penger ut. Der er det flyt. Der er det flow. Bøler er Oslos Kyper også. Hei. Wendy. Hørte du en kresen hore noen gang? Alle har draget på horer. Det er det som er hele forretningsmodellen. Hore. Nåde den! Den forstyrrer balansen i økosystemet! Wendy. Welcome to the jungle! Den crazy son of a bitch! Faen. Gottmar. Hva er det Gottmar nå? Du står ikke der og er sjalu på en død fyr?